Ok. Vi driver nå og rigger frontline på dette konserten her. Vi har koblet opp etter internasjonal standard. Høytaler 1. De her to seriekoblet som er samme signal. 3 og 4. Og så egentlig burde vi bytte på nytt igjen. 5, 6, 7. Men vi har gjort en liten vri i dag, så vi kjører 5, 6, 7 sånn. Og så har vi her har vi koblet opp fronthøytaleren, som skal gjøre sånn at publikum har sett nærmest her på historien her. Og får lyden av P-anlegget, for så ser vi dem langt bak til P-anlegget skal høre. Så de må få lyden herifra. Og nå er vi egentlig ikke ferdig med det, vi driver og kveler opp kablene som er til overs. Jep.